Maren Lundby tok gull med sine 110 meter. Den første kvinnelige norske medaljen I hopp ble altså gull. Og med meg for å feire dette I dag så har jeg OL-entusiast og KK-redaktør Ingeborg Heldal. Hei! Hei og tusen takk for at jeg får lov å komme og være med og feire verdens beste totning. Ja. Det synes jeg skikkelig stas. Veldig, veldig stolt av Maren Lundby I dag. Selv om jeg fra andre siden av Mjøsa, så skrumper den avstanden veldig inn når folk fra Toten gjør det bra. Og velkommen til deg, Marie Røsland. Du journalist her I Dagbladet. Ja, jeg stolt det også, selv om jeg fra Bergen. Det reist, synes jeg. Veldig reist. Jeg tror vi kan si at hele norske folk, nesten I hvert fall, stolte I dag. Men før vi skal snakke mer om denne prestasjonen, så skal vi ta en liten titt på et klipp. For vi har vært så heldige å få lov til å være med og se på når bestemor Helene Lundby ser at sitt barnebarn tar dette historiske gullet I dag. Hvor spent du, da? Jeg veldig spent. Hva slags forhold har du til med Marna? Jeg mora. Ja. Du pratet med deg I dag, eller? Så vidt I melding tidlig på dagen. Du overrasket at det så mye folk her på Kolbøyta, eller? Nei, det ikke overrasket. Det gøy, da. Det artig. Det det. På en skala fra 1 til 110 meter, hvor rørt du nå? Det var en måte å stille spørsmålet på. Jeg kjempebra. Jeg så... Ja, jeg... Man blir utladet. Røyne og ut... Ja, og... Men det stort å nå målet sitt, som har gjort, ikke sant? Men har jo sagt at skal vi nå, eller? Det var ikke bare bestemor, det var mor og far og hele Toten, kanskje, som feiret. Blir du litt rørt, Ingeborg? Ja, jeg blir litt rørt. Jeg litt mer rørt enn jeg hadde trodd, faktisk. Det noe å se sindige totninger bli overmannet av følelser som trykker på noen knapper I meg. Så nå kjente jeg at jeg fikk litt sånn klump I halsen og tenkte at det må I hvert fall ikke gråte. Men det synes jeg var skikkelig koselig å se. Og det noe med... Folk som kommer fra små steder, sånn som Maren Lundby gjør, det der utrolig oppmøte hvor faktisk hele bygda, du har hele bygda I ryggen, alle møter opp for å heie Maren fram, det jeg sikker på hun kjenner på hun også. Jeg kjenner at jeg slår om til ordentlig sånn brei god dialekt, og bare ved å tenke på hvor koselig de hadde på Kolbyhytta I dag.